Hei, jeg heter Elias. Jeg går teknologi- og industrifag i Narvik, og dette her er inngangsporten til 90 forskjellige fagbrev og yrker. Her på skolen får vi jobbe på et toppmoderne verksted, vi får jobbe med ekte reparasjoner, på ekte biler, for ekte kunder. Jeg heter Kasper, og jeg lærling på Sørmøtto i Narvik. Skolen har i mange år hatt et nært og godt samarbeid med næringslivet i Narvik-regionen. Det gjør at du er nesten garantert å få en lærlingplass etter skolen. Jeg heter Sindre. Jeg lærling i industrimekanikerfag hos Bamek. Jeg fant mange gode grunner til å velge industrifag. Teknologi former samfunnet vi lever i. Både hvordan vi lever i dag, og hva vi skal leve i fremtiden. Den utvikler oss og svarer på mange av våre største utfordringer, som for eksempel klima og miljø. Med en teknologiutdannelse så vil du være svært attraktiv på arbeidsmarkedet, og du vil være med på å ta Norge inn i fremtiden. Når skoledagen er over, er vi kun en steinkast unna landsdelens råeste skianlegg, omringet av fjelltopper og fantastisk natur. Ønsker du deg en fremtidsrettet og etterspurt utdannelse? Kom hit til oss i Narvik og søk TIFF.